i formiddag. Da er turen kommet til Rotsund og Steinfjellet. Startet her oppe mot Kristiandalen og går forbi noen private bolighus her, så vi kan ikke parkere akkurat her. Forbi huset bare holder vi til høyre mot elva og følger stien opp. Første delen av denne turen følger stien, som er vanlig skogssti, oppover. Så blir det gradvis brattere, og så skal vi opp til gressbakken der. Det er ikke så veldig mye merke her. Ser vi det går en våt den der og en opp her. Vi følger opp, så vi vinner litt høyde og følger ryggen innover. Kommer ganske fort litt opp i terrenget. Jevn stigning hele veien her. Så det er bare å gå og følge stien beint opp. Nå er jeg et litt ordentlig bratt parti. Klyver nesten opp, rett opp. Og rett før ut av skogen, så kan vi se stien bare gå opp langs ryggen her. Største utfordringen på bakken her er faktisk å ikke bruke utsikten som en unnskyldning for å stoppe og se. Og bare fortsette å gå litt opp. Oppe på kanten så har vi kjempe utsikt allerede. Vi skal opp her og inn ryggen mot toppen. Oppover ryggen så er det bare å holde beint opp parallelt med dalen. Og her kommer vi også så langt at vi begynner å se siste biten opp. Og hvis noen lurer, så er veggen der, det er baksida til Storhaugen over Djupvik. På 750 meters høyde så har terrenget gått mer over i stein. Men det er fortsatt lett å gå litt vegetasjon innimellom. Jeg har ikke sagt noe om det, men ruta her oppe er jo merket også. Bare at jeg føler ikke en så veldig nøye opp her når det er godt vær. Gått der et par ganger før, og det er lett kjæle å gå i. Ved foten av siste stigningen så følger ryggen opp her, og så er det bare innover. Toppen er der borte. Pass på at det er platået her vi ser når vi går oppover. Du trenger ikke å sikte på det, for da kommer du ikke helt på postkassetoppen. Liker det hver gang med falske topper. Det. Men nå ser jeg postkassa. Så er vi på toppen av Steinfjellet, og siden skyen holdt seg unna heldigvis, så har vi faktisk litt utsikt her også.